Legos viene. ¿Eh? Tricolina. Legos. Yo Legos. Quand du pratin. Quand du pratin. Si du fond. Hein? Tricoline. Si du fond. Leg wash. Oh, scabby go leg wash. Ligger du der og gjør etter nå? Hei. Hei. Skal vi legge oss? Skal du være med å legge deg, eller? Eh? God natt.